For deg som vil starte med tradisjonell barbering, men samtidig vil ha et sett med stativ som ser fint ut på badet, har vi startsett Rytmo i tre deler. Med i settet følger det med en Miele Rytmo barberhøvel fra Tyskland. Den har akkurat samme hode som TV2 hjelper deg testvinner Miele R89, og barberer derfor akkurat like bra. Men i motsetning til R89 har den et litt mer kunstferdig skaft. Akkurat dette skaftet er laget av ask, som før eller siden trenger litt olje. Men du kan også få den med skaft i sort resin, som ikke trenger noe videre vedlikehold. Barberkosten kommer i akkurat samme utførelse. Du kan velge mellom en bust av Pure Badger grevlinghår. Dette er myke og tynne hår som lager bedre skum enn for eksempel barberkoster med svinebust. Hvis du ikke vil bruke noen dyreprodukter, så finnes kosten også med Black Fiber syntetisk bust. Det er håndlagede fibre som kjennes veldig like ut i bruk som Pure Badger grevlinghår. Med i settet følger det også med Proraso barberkrem i tube fra Firenze. Dette er kremen man lager skum av med kosten, for å få et veldig mykt og fyldig skum. Helt til slutt kan man ta på aftershave balm, for å gi huden fuktighet og tøyelighet tilbake igjen etter barbering. Akkurat denne er en duftvariant av eukalyptus og mentol, men du kan også få den i andre varianter. Så med alle våre intro- og startsett, så følger det med 5 tradisjonelle barberblader. Når du trenger påfyll, så er disse veldig rimelige i bruk, og koster bare 25 kroner for fempakningen for de aller fleste.